Ring Sol Oftebro står på scenen nok en gang. Men denne gang som frontfigur og vokalist i black metal-bandet Rovaniemi. Her kommer en smakebit fra låta Off the Bridge. Følelse at hårene reiser seg på ryggen. Det er en rå, brutal vildskap som møter deg når Nils Oles nærmende aggressive stemme fyrer løs. Ternekast 6.